Ja, og nå holder vi på å herde steinovnen, som er nyinnkjøpt. Og i dag skal vi ha, for første gang, lage mat i ovnen. Og nå gjenstår det å få herde ovnen i 2-3 timer til. Totalt så skal den herdes i ca. 6-8 timer. Ok, nå tester vi bakerovnen for aller første gang, så nå skal grønnsakene inn der, og så aner vi ingenting om temperatur, så her sjanser vi litt. Ja, nå hører vi stekelydene her, og så håper vi at resultatet blir bra. Og nå er grønnsakene ferdig stekt, så nå tar vi fisken, og vi tar ikke sjansen på å gjøre det mer avansert enn at vi har hatt det i folie med salt og pepper og smør. Og så får vi testa ut det også, om det fungerer.